kaffe. Kaffe, kaffe, kaffe. Hva er du? Er du lei? Åh, den her altså. Sånn. Bang. Kaffe. Og så har jeg tatt varmt vann oppi her. La det stå og trekke litt, så i dag skal jeg spise havregrøt. Ikke til på sjøen og møte en gang unna meg. Og du er ute og går. Hæ? Dagens lørdagsfrokost. 7 dager igjen. Litt ekstra stas med havregrøten på lørdagen med kanel på. Yippie! Er gutta mine klare, eller? Hvor skal vi, ja? Oslo. Oslo? Skal vi gå og kose oss i finværet? Ja. Ja, det blir bra. Kvalitetstid i dag. Hva er det du driver med, Mathia? Nå har vi kommet her fra biter, da han var skrinder. Er det gøy? Ja, da er det lørdagsmiddagstid. Da står jeg her og skreller poteter. Grønnsaker til middag i dag, det er brokkoli, og så er det løk, squash. Så da er det bare å veie opp det jeg skal ha, og så blir det yummy yummy in my tummy. Ja, kaptein Sabeltann! Du vil fekte. Da er det dagens lørdagsmiddag. Biff. Og litt potetmos, brokkoli, squash og løk. Og barna, hva har dere, Nemo? Kjøttkaker. Ja. Kjøttkaker, poteter og brun saus. Dere er heldige, altså. Nå står jeg her på vaskerommet mitt og skal lime ferdig alle steinene på bikinien min. Og så tenkte jeg skulle svare på noen av spørsmålene jeg har fått. Blant annet om jeg trener i helgene. Ja, jeg gjør det. Men som regel så er lørdagene restitusjonsdag. Det er den eneste dagen jeg ikke trener, prøver jeg å bruker jeg på å være sammen med barna mine, for å si det sånn. Men sånn som i morgen, så er det søndag, og da skal jeg trene. Om jeg har med meg barna mine på treningssenteret. Noen ganger har jeg det. Nemo synes det er gøy å være med barnepassen. Som regel så er det litt for sent til å ha med Felix. Men de har ingen problem med å være med der, da. Og så er det en del som har spurt meg om jeg kommer til å fortsette med det her. Og det er jo selvfølgelig et spørsmål som er på sin plass når man legger mye i det og tid og energi. Så jeg tenker at selvfølgelig det er første gang jeg gjør det. Og jeg har lyst til å se hvordan det fungerer. Jeg har lyst til å oppleve konkurransen. Jeg har lyst til å se om jeg få mer smak på det. Jeg har lyst til å se hvordan det går, om jeg har det som skal til for å gjøre det bra i den sporten her, da. Og selvfølgelig
er det skikkelig bra, så er jo jeg en person som liker å satse på ting som er bra. Så skal ikke se bort fra at det kanskje kan bli flere.